som er nødt til å ha struktur. Han er den som trivs best i fri dressur. Han syns veien bør bli te mens han går. Hun liker best når alt er helt på G. Hun må ha planen klar når dagen gryr. Han syns oftast det blir litt mye styr. Han syns livet er en fest, og alt er absolutt klart best når dagen ligger blank fra øst til vest. Alltid hjerteklapp. Han kan begynne på nytt, og der han slapp. Mens hun blir blyg av lange blikk, får han adrenalin.